som artigst å jobbe med ut fra ulike refleksmønstre. Refleksmønstre betyr det at kroppen har formet seg etter muskulaturen. Og du har opplevd for eksempel langvarig stress, og er det en personlighet som har mange baller i luften på en gang, så adresserer det å påvirke muskulaturen som går bak på kroppen. Det er en refleks som jeg automatisk kaller for green light. En veldig handlingsrettet refleks som trigges hver gang du fyller boken i mattaler, når du har en telefon som ringer, du har en logistikk med unger, du skal hente noe, unger på trening. Da er full rulle hele tiden, så påvirker det ryggmuskulaturen din, som bidrar til at alle muskler på baksiden spenner seg, og du går rundt med en stiv og smertefull rygg, og veldig mange, sånn som jeg selv, har gjerne større svei i ryggen. Og for noen så bidrar det til at du får en prolaps, gjerne den her i korsryggen, eller går rundt med en kronisk trøtte under ryggen. Og det er en refleks som er veldig viktig å ha, for det gjør at vi kommer oss fram. Det er en refleks som gjør at vi kan stå oppreist og gå og løpe, som er en viktig refleks. Men når det er det på hele tiden, så er det ikke hensiktsmessig lenger. Fordi da har du ikke kontroll over muskler i ryggen din. Men også en annen refleks som vi jobber med, et refleksmønster som handler om muskelsystemet foran. Når du har vært gjennom perioder hvor det er vondt å være i deg, det kan være emosjonelt eller mentalt, hvor det skjer ting som gjør det vanskelig å leve i verden. Det kan være gjennom traumer som har skjedd, det kan være konflikter som har vært. Det kan være ting som har skjedd deg som gjør at du går rundt og bekymrer. Kanskje har det handlet om dårlig økonomi, kanskje har du en dårlig relasjon til noen. Og det påvirker muskulaturen foran, som bidrar til at brystkassen senker seg, skuldrene luter forover, hodet trekkes framover, bekkene dras gjerne litt opp, og det spenner og låser musklene foran i kroppen. Når musklene foran er veldig stramme, så påvirker det organene våre, så organene er også pakket inn i muskler. Og når musklene rundt organene er spente, så fortsetter de å gjøre jobben sin, for det er ikke nok oksygen, nok blod som kommer til på grunn av de spente musklene. Og det som også skjer når brystkassen trekkes ned, det er at lungene klemmes inn i et stramt bryst, og det gjør at de får ekspandert skikkelig. Det betyr at hjertet må slå mye hardere for å få oksygen og blod rundt til muskler, til organer og til hjernen våre. Så det er ikke over tid så sunt å gå med en fremoverlutte kropp, en spent muskel, et spent muskelsystem foran. Når du da er spent i foran, så bidrar det også til at du puster her oppe i stedet for med hele lungene dine. Og det gjør at mange går rundt med kroniske spenninger i skuldre og i hals og nakke og kjeve. Fordi de bruker andre pustemuskler til å gjøre jobben med å trekke pusten inn. Så for å få forsiden til å slappe av, så trenger vi å jobbe med muskulaturen foran. Ikke for å styrke baksiden for å rette det godt, men for å få disse musklene foran til å slappe nok av, til at kroppen kan rette seg opp igjen. Det er jo også et muskelsystem som vi jobber med i somatics. Så har vi et tredje muskelsystem som går på utsiden, og det handler om hvis du har et stygge fall, du kan ha en forstuing hvor du har belastet foten din, og gjerne måtte gå med mer vekk på den ene siden over lang tid. Kanskje har du hatt operasjoner, og gjerne hatt små barn som du har vært på hoften over tid. Det kan bidra til, for eksempel når du faller, rett på setet, du slår det kraftig, og det som skjer da er at muskler på den ene siden trekker seg sammen. Så klarer ikke disse musklene å slappe av etterpå. Det bidrar gjerne til at en hofte trekker seg opp, og så får man en såkalt kortere fot på den ene siden. Det handler egentlig om samme muskler dette området, som drar hoften din ned opp. Eller det kan være en belastning som gjør at en skulder er trekt ned, og man kan gå bort og være skjev uten at man klarer det. Det kan også gjerne være ting som gjør at overkroppen roterer en vei, eller at bekken roterer. Dermed har man en skjevhet, og du belaster kanskje den ene siden mer enn den andre, og går med kroniske spenninger og smerter mer på den ene siden enn den andre siden. Den refleksen kalles for en traumerefleks. Den refleksen som vi jobber med på forskning kalles for red light, det er vekk ifra respons. Og dette er viktige mønster, for dette musklene dine jobber sammen i grupper for at du skal være i bevegelse, for at du skal kunne være oppreist, du kunne gå og bevege deg fri. Så derfor når vi jobber med somatikk, så adresserer vi alle muskler rundt hele kroppen, så vi ikke bare tenker én muskel, for én muskel jobber ikke alene, den jobber sammen med andre.